Missing someone, but with all your arms. Hei alle sammen, og god mandag, og velkommen til en ny ukesvlogg. Vet du hva? Jeg synes ukesvlogg går kjempebra, ja. Det er en så fin måte for meg og dere å bli kjent med meg selv på. Ja, jeg blir kjent med meg selv på YouTube-fronten, hva jeg greier og sånne ting. Klokka er jo ikke akkurat på morgenen. Klokka er nemlig 5. Men greia er det at jeg våkna opp og hadde feber, fordi jeg sov med vinduet opp i natt, som er jævlig dumt. Og jeg sovna ekstremt tidlig i går. Sovna jo klokka 12, og det skjer jo aldri meg. Og jeg har jo helt glemt å filme det, men jeg var hos Solrun for å fikse neglene mine. Så sånn her ser det ut. En sånn nydelig nude beige farge. Og så til dere som lurer på hvor jeg fikser neglene mine, så er det hos Solrun Nail Academy. Det jeg har lagt ut poster om det på Instagram, så da får dere egentlig bare sjekke det der. Det er mye lett. Så nå så skal jeg egentlig dra til Kaja, som bor rett borti gata her, holdt jeg på å si. Og så skal jeg innom butikken og hente to pakker. Så jeg må egentlig gå nå. Vi skal spise middag sammen, og jeg gleder meg, for jeg har ikke vært med, eller jeg har jo vært med venner, men jeg har ikke vært med Kaja og Emma på en stund. Og så har jeg redigert feil ukesvloggen, men den tror jeg må komme i morgen, siden jeg har ikke tid til å vente på at den rendrer nå. Åh, gud. Så det blir ikke noen trening på meg i dag, siden jeg ikke føler meg helt tippt opp, tommel opp. Kan vi bare kjente på dem da? Ja, bare ta dem. Nå skal vi på kino! Nå skal vi se av Emma. Hæ? Hva er det vi skal se for noe? It. It! Ok. What the fuck? Ok, for det første, vi har vært på kino nå og sett It, og den var sånn jævlig bra med jumpscares. Kanskje litt tregg, men jeg synes den var bra fordi jeg elsker skrekkfilmer. Jeg må se alt av skrekkfilmer som kommer uansett. Men, nummer to, Victor sendte meg en melding nå og lurte på om jeg, sammen med 5 andre tror jeg, har lyst til å danse i bakgrunnen, eller liksom danse et par lett, jeg vet ikke helt hva det er enda, men hva skal danse med han på lørdag? På skal vi danse? What the fuck? Altså, jeg regner, eller jeg tenker det er sånn at vi står i bakgrunnen og gjør et par lette trinn helt i starten eller noe, men fy fucking faen. Grunnen til at jeg har så mye adrenalinkick nå er fordi at det er sånn, jeg har så sceneskrekk, og det er jo ikke meg det handler om i det hele tatt, men det er jo sånn, jeg tenker som en litt introvert. Tusen takk, Victor, for at jeg får lov til å være med, og for at du ville ha med meg i den lille groupen din. Oh my god, jeg... Sånn, skal vi danse er liksom et av for... Ja, altså, jeg er verdens største fan av skal vi danse. Jeg skulle gjerne likt å bli med selv, selv om det hadde vært noe som hadde sittet langt inne. Åh, så... Og så da på lørdag, så dere får jo se alt i denne vloggen, som er helt fuckings sykt. Oh my god, vent litt, jeg må ta en pause. Jeg har vært i posten i dag også og hentet ut to pakker. Så jeg har fått den her, jeg tror det her er Winglighten jeg bestilte fra eBay. Og her har vi det. Nummer to, at jeg har fått en pressepakke, eller en gave fra Rituals. Den er notatsbok, tror jeg. Ny mascara til Rituals. Jeg bruker jo ikke mascara, for jeg har VIP extensions, men... Oh, cute. Leke med. What the fuck? Body mousse og... Den fjestaen, bare en liten. Tusen takk, Rituals, for en superfin gave. Nå så skal jeg egentlig bare fikse meg. Klokka er jo 11:30, så jeg tenkte å unfikse meg, heter det kanskje. Og så legge meg. Jeg tenker vi bare snakkes i morgen. Jo, nå har jeg nettopp vasket hele leiligheten. Det var litt mykket her, for å si det sånn. Eller jeg har vasket og støvsugd. Nå er klokka 12, så jeg stod klokka 9 i dag og fikk gjort ting. Stod opp, vasket meg selv, og så har jeg vasket leiligheten, og så har jeg spist frokost, og så... Jeg tenker at Kaja og jeg drar inn til Oslo for å dra på vår, eller min første sånn dansetrening til lørdag. Klokka 4, cirka. Så da tenker jeg at jeg må begynne å lage middag klokka 3. Det blir gøy! Ja, så du kommer igjen. Er du klar? Jeg er klar. Ja, du er klar. Hva fy. Du da? Woppa, Gangnam make
Nei, det stopper ikke filmen. Hei, nå jeg hjemme i my beautiful purple lighting. Just so ecstatic, so... Men nå har jeg vært på denne første danseøvelsen. Let me tell you guys, I look fucking hot. Neida. Det var jævlig sykt, fordi jeg var så nervøs når jeg kom inn der. Jeg var sånn, ok, hva skal vi gjøre? Og så viser det seg at vi skal gjøre sykt mye, som da er helt sånn høl i huet på meg. For jeg er sånn, på en parkett på direkte til en TV, med folk som sitter og ser på. Kommer jo til å dø. Men så må jeg bare tenke at det er ikke meg fokuset ligger på. Og så har jeg jobbet på prosjektet mitt, som jeg snakket litt om, som forhåpentligvis blir lansert neste år. For jeg har fått litt mer info, litt mer greier om den saken, så yeah. Men den dansen, å fy, jeg er helt sånn der, what the fuck. Jeg må bare tenke at, oh my god, this is a once in a lifetime experience, and I just have to jump into it, you know. Så nå tenkte jeg legge meg i senga og redigere litt på en video jeg allerede har filmet, og så i morgen så skal jeg filme i hvert fall to videoer. Det var egentlig det jeg skulle si før jeg begynner å grine her, så vi ses egentlig i morgen. Meg til å filme en video. A little bit of makeup and this skinngenser fra Nelly. Det blir dritvarmt, merker jeg nå, men that's life. Altså, halloi. Se så mange fine nye deksler jeg har fått fra Idol of Sweden. Så hør snygge. Og vi må gå gjennom det her nå. Jeg har fått masse deksler og ting fra Idol of Sweden nå, som jeg hadde tenkt å vise dere. Og det her er fra høst- og vinterkolleksjonen deres. Og først må jeg bare si det at jeg har alltid kjøpt deksler selv fra Idol of Sweden. Før nå da, fordi jeg har noe å se på det her. Jeg har to deksler til telefonen min, og det er det her fra Idol of Sweden. Og så har jeg det som er sånn blått marmor opplegg. Og jeg håper, altså det er liksom sånn, det viser jo hvor mye jeg liker dekslene fra før, siden jeg har kjøpt det gjentatt ganger selv. Så det er også derfor jeg gjør det her samarbeidet, fordi at jeg vet jeg kan stole på dem. Og nå tenkte jeg bare å vise dere, altså fy søren. Jeg har aldri vært noen sånn som har brydd meg om mobildeksel, men når man går rundt med et mobildeksel som ser bra ut, så det blir noe helt annet enn å gå rundt med en sånn shabby, liten, møkte deksel du har kjøpt på eBay, ikke sant? Så jeg kan gå gjennom nå hvilke jeg har fått. Så først så har vi det her med blomster, som er altså, se så nydelig. Og så har jeg fått to stykker med sånn dyreprint. Jeg tror det her er tiger og zebra. Jeg tror det er tiger og zebra. Det ser i hvert fall sånn her ut, og dyreprint er jo veldig in. Åh, de er så søte. Se på de. Og så har vi enda et blomsterdeksel, som er litt mer sånn stoner, kanskje. Som, altså, fy, det her gir meg sånn skikkelig høst-vibes. Det er liksom sånn, det faller blader og blomstene liksom. Nei, det bare snakker til meg, ass. Så er det to sånne glitter, jeg tenker bare glitter når jeg ser det her, glitterstein, det er jo en typ stein da, som er hvitt, svart eller sånn mørkegrå, sykt fine, altså det her er sånn classy, jeg synes det her er litt mer sånn, skal på event, skal i bursdag, og så er det her sånn, jeg skal på nattklubb i natt, wow. Og så de her tror jeg nesten må være favorittene mine, hvis ikke de med blomst og dyreprint, fordi de er skreit, se på de her. Altså, det her er sånn marmor med gull og svart, og det er bare alle de fargene som ser bra ut, synes jeg sammen. Eller jeg bare elsker den kombinasjonen av farger, og det ser ut som en stein, liksom. Og så har vi det her, som også bare skriker halleluja. For det er liksom de høstjulefargene. Elsker alt som har med marmor å gjøre, det er sånn. Så det er de her sikkert jeg kommer til å bruke aller, aller mest. Og så har jeg dette, som minner om nordlyset, egentlig. Jeg vet det er flere som har sagt det, og det minner veldig om det, eller liksom silte.
ganske... Jeg synes det dritfett. Og det som så bra er at det så mye forskjellig. Og så har jeg også fått to sånne wireless chargers. Så det en med den som matcher det nordlysdekselet, og en med den glitterstein som matcher den her. Altså, de ser så ekstra ut. Jeg liksom har lyst til å legge det på nattbordet, bare sånn... jeg skal bare lade telefonen min over natta. Har vi tre ting som passer sammen for siden. Først så har vi et deksel som ser sånn her ut, og den har liksom tekstur her. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det, så jeg bare er litt sånn classy, nøytral. Og så ikke nok med det, så får man en sånn her å ha deksel i. Du kan ta av den som følger med sånn, og så kan du legge på den her for eksempel. Så har du en lommebok med telefonen og dekselet ditt inne, så du kan ta hvilket som helst deksel og legge inn i den her. Og så selvfølgelig, altså wow, PC-veske. Det er stort rom her, ta av PC. Lader bak her, så kan du ha mobilen din for eksempel. Ok, hvis dere bruker rabattkoden min Amalie med store bokstaver, så får dere 20% på I Love Sweden. Like, what the fuck? Og rabattkoden varer til 30. september. Nå har jeg filmet en stor haul. Klokka har blitt 7:30 på kvelden, og jeg har vært en tur innom Tango frisør på Foyn i Tønsberg, for at de bare skulle ta en kur på håret mitt, fordi det har vært så tørt. Og så i tillegg så tonet de håret mitt litt kaldere igjen. Så nå er jeg klar for Skal vi danse på lørdag. Se på det her, og bakgrunnen min, altså hvor jævlig. Så mer ryddelig. Jeg tenker egentlig at vi mest sannsynlig bare ses i morgen, når jeg er på vei til Oslo. Jeg skal dra ganske tidlig, og ja, men jeg boka hotell. Dere får bare følge med, jeg aner ikke hva som skjer enda, så... Hei og god morgen. Nå er klokka snart 10, og jeg skal ta toget fra Tønsberg, noe som går 8:10. Nå skal jeg til Oslo, og så skal jeg på dansetrening klokka 12. Etterpå, eller senere i dag, så skal jeg på en Play Workday Shop-ting. Og så, that's it, basically. Det er godt, synes jeg, når... Yeah, nå er vi i gang. Nå er det ikke noe, nå er det mer kameraer enn vanlig, enn det er YouTuber her. Nå blir det fint, da. Masse kamera, vi elsker kamera, selvfølgelig. Er det ukesvloggen? Jep, hei til ukesvloggen! Eller ikke borti der. På stor seng. Her er badet. Tusen takk til Comfort Hotel Express Jungstorget. Jeg har vært så heldig å ha fått det her oppholdet sponset nå fra fredag til søndag. Og jeg fikk en gave. Og jeg fikk en sånn her kaffekopp. Og det er Green Rehab. Fordi den uka her så er det Green Rehab på Comfort Hotelene. I hvert fall her, jeg vet. Hvor man har byttet ut liksom med papp i stedet for plast og liksom sånne type ting. De har veganske såper her. Jeg synes det er veldig flott at hoteller setter lys på miljøet, og at de har en sånn her uke eller to hvor de har sånn green rehab. Det er veldig flott. Nå skal jeg bare chille litt her. Jeg tror kanskje jeg burde få i meg noe mat, så om det går an å bestille Fedora hit. Og så etter det så drar jeg til Splay-kontoret, fordi det er sånn after work, eller after work, er det? God jenta bestilte seg Fedora for første gang alene. Godsakene. Altså, fy faen. Se på det her. Jeg ville komplementere den personen. Her nå er vi på Splay. Nå er vi på Splay. Splay. Having a great time. We're having a great time, sorry. Lise sa bra musikk. Don't take it. Ok, i dag er dagen. I dag er dagen, og vi er først ut. Skal du gjøre det?
ta kamera... Kameraprøver? Ja. Nå er jeg dårlig i magen. Det er første gang alle sammen er samlet nå, så vi vet egentlig ikke hvordan det går. Kommer jeg med det lille kameraet, så står jeg med disse da. Oi, oi, oi. Oi. Du har ikke vært der før, du, da? Nei. Det blir gøy. Nei, det er 10 minutter, så sa han 10 minutter. Hei! Hei, er vi klare? Ja! Nei! Alle sier én ting man liker om dagen. Det er gøy å danse. Ja. Vi skal bli kjendiser. Ja. Amalie. Yes. Masse godteri. Mot disse. Hva er det du gleder deg mest til i dag? Jeg gleder meg mest til dans med dere. Åh, det var det beste, ok. Så nå sitter vi egentlig og venter, hva da? 4,5 timer til. Det går fort nå, men nå er det... Det er vi som skjønner deg på. Ja, vi er jo nummer én, hvis ikke jeg har sagt det 100 ganger. Hvor gang har du vært på do og nervøs? 3 ganger, så det er ganske mye. Hæ? Får du det ut? Nei, ikke nå, egentlig. Eller en liten skvett, men... Jeg må gjøre det før jeg tror det. Ja, jeg kommer til å tisse 5 ganger til. Gangnam Style. Gangnam Style. Nei, hva er det? Ja! Fy faen, for et crew! Er det mulig, sier jeg bare! Nå er vi endelig ferdig. Ferdig, og jeg er så spett. Endelig ferdig, det høres litt ut, men... Endelig, ja, men det er... Ja, du har vært trena, da. Ja, vi har vært så flinke. Det er ikke noe som gjør det her hver uke. Ja, jeg har ikke filmet noen ting, for jeg har vært så sinnssykt nervøs, så... Det gikk jo dritbra, da. Det gjorde det. Dritbra. Victor kom videre, tredjeplass. Det er helt fantastisk. Du har vært helt stille på deg. Er det sånn du er med? Nå er jeg bare helt sånn zen. Og nå skal vi på afterparty med alle kjendisene. Det blir også artig. Øl, damer i baggen. I baggen, ja. Damer i baggen. Det er en perfekt overnattingsbag. Øl og damer i baggen.